Helseminister Ingvild Kjerkol, hva tenker du om fremtidens eldreomsorg? En ting er helt sikkert, at vi gamle, eller dem som blir gamle, må ta mye mer ansvar for egen helse. Jeg minner om at både Birkebeineren, sommer og vinter og sykkelrittet, Trondheim, Oslo, nå er åpnet for 80, 90 og hold dere fast 100-åringer. Kommunen min, Stjørdal, er et foregangskommune. I så måte, i sommer arrangerte vi idrettsleik og idrettsmerke for 90 og 100-åringer på Øverlands Minde. Og den dama som vann lengdesprang med 17,5 cm, hun var 99 år og heter Arnstad, og han som vann 30 meter hekk, han heter for Avelsgård. Vi brukte brostein på Sjølarshalsen som hekka, og han var 100 år, og de to hadde konkurrert hele livet fra de var småunger. Det var førstemann fra Glassvatt over Sytterøya og hive seg i sjøen ved Storvika. Så nå må folk ta ansvar for sin egen helse. Vet du definisjonen på en sigarett? Nei. Det er idiot i ene enden og glo i andre enden. Og nå er folk blitt så tjukk at de eneste klærne som passer, det er sengklærne. Men hva med dem som ikke har helse til, eller noen mulighet til å følge dine helseråd? Jo, men vi må realitetsorientere oss også her i landet. Altså, noen må sette spaden i jorda. Unnskyld meg, fingeren i jorda. Et retorisk spørsmål. Hvor gammel skal vi egentlig bli her i landet? Og hva synes du om alle kjendisene som har stått frem i det siste og bekymret seg for hvordan alderdommen skal bli? Dem synes jeg ingenting om. Vi må huske på at det er folk fra Kultur-Norge, folk som har levd av å krisemaksimere og være dramatisk. Det er skuespillere, og det er malere, og det er sangere og artister. De spiller bare på følelser. Jeg minner om onkelen min som bygde opp den mest suksessrike bedriften i Nord-Trøndelag, Kjerkol, Sag og Høvleri. Han sa til meg, Ingvild, husk på en ting, sa han. Det er ingen som har blitt rik av å snakke om følelser. Så den gjengen der, Lise Fjellstad, hun dømmer jeg nord og ned. Så var det fredagsvitsen. Ja, da må du være nå fra Stjørdal. Rettere sagt, ikke helt, men litt lenger opp. Det var to fremmede karer som møttes i badstua. De har aldri truffet hverandre før, men en stor, kraftig og en liten spjæling for å snå seg. Og han vil jo være litt høflig, han ikke en så sent, så han store enn at du verden så store hender du har. Ja, sier han, store enn det, jeg driver mye tømmerhoks om vinteren, og da blir hengeren stor. Så kikker han på fotene til henne, så sier han at du har da så store fotene også. Og da sier han machomann at jeg driver med hokst om vinkelen på snøen, og det er greit med store foter. Da slipper han å bruke truga. Så blir det en liten pause, så ser han på hans edlere deler, og så sier han at, men du pisser ikke mye, nei.